Hei alle barna på YouTube! Dette er Onkel Dadaf, og i dag har vi kommet til mitt verste mareritt. Vi skal løpe om kapp. Jeg er ikke god til å løpe, så beklager det, men som dere hører på musikken, så blir det her et veldig stressende brett. Det heter Rat Race, og vi skal løpe om kapp med han rotta her. Greia er at han rotta, han er raskere enn oss. Han er også veldig mye dummere enn oss, så han liker å løpe rett på vegger. Han løper rett på, samme hva han støter på. Det gjør ikke vi, vanligvis. Vi gjør det akkurat nå, men vi er også på den lette biten av brettet. Det er totalt tre løp. Og vi skal komme først fram til en bomba for å desarmere den. Kommer rotta først, så eksploderer bomba, og det vil jo helst unngå. Hver bit blir tøffere og tøffere. Lettere og lettere å fucke opp og dø. Oi, shit, det der var nesten gassing. Åh. Han er foran oss, og vi klarte ikke å slå han tilbake heller. Men i alle fall, de første to er ikke det som bekymrer meg. Så jeg tar det litt rolig akkurat her. Oi. Jeg bør kanskje ikke ta det så rolig. Det går fortsatt an å fucke opp og tape. Og det hadde vært flaut. Ja, vi kom i hvert fall forbi de to første, og nå er vi på den biten da. Jøss, hvorfor hoppet det ikke der? Der hoppet du. Vi er på den biten av brettet som faktisk er vanskelig. Først litt gassing. Og herfra kommer jeg sannsynligvis å bli litt stille, for jeg må konsentrere meg så jævlig pikselperfekt for å slå han der, i hvert fall. Klarer vi å slå han der, så har vi kommet langt. Det er to steder på brettet hvor man bør slå han for å komme først. Og nå er det ikke bra det hele tatt her. Fy faen. Der va. Vi kan fortsatt klare det, men det er vanskelig å forklare brettet og løpe samtidig. Det er lettere for dere bare å se på, tror jeg. Nei. Vi kommer ikke til å klare det her, tror jeg. Jeg er litt for treg. Han kommer i full fart etter oss. Nei, han kommer foran, hvis det ikke er pikselperfekt her. Nei! Fy faen, vi klarte det først! Ok, da er boss. Han er lett. Han er lettere enn han ser ut, men det går fortsatt an å fucke den opp, så jeg tar det forsiktig, ettersom jeg faktisk klarte rotterace på utrolig nok første forsøk. Det er sjeldent jeg klarer. For meg er dette det tøffeste brettet i hele spillet. Heldigvis er bossen rimelig lett. Man holder seg baken og slår den. Det er egentlig alt. Jeg skal spille litt forsiktig her. Ettersom jeg har litt lite liv, jeg har ikke lyst til å dø. Vi står inntil veggen, og vi slår den mens den snur. Det er ikke helt trygt. Han kan fortsatt lande på deg. Hvis den gjør det, så dør du. Så prøver å... Oi, jeg merker at jeg har litt input lag. Det kan være litt... vrient på neste brett, men det er triks på neste brett, så vi kan gjøre det litt lettere. Uansett, vi tar det forsiktig her. Oi. Ikke mange treff igjen nå. Han begynner å bli så rask at det hadde vært umulig å holde følge med den uansett. Men der tok vi han i hvert fall. Yes. Rat race på eneste liv. Skal vi prøve å holde det med neste brett? Klingeringer. Vi prøver. Klingeringer er... Det var brettet jeg satt meg fast på i flere måneder. Og... Vi skal kjøre det trygt. Pause. Hvis jeg tar pause på hvert eneste hjørne, greia er at den ballen kommer etter oss. Og den er raskere enn oss. Hvis vi klarer å bytte retning nøyaktig på hjørnene, så får vi en liten boost. Og det er akkurat nok til å ta ledelsen. Problemet er at det her er pikselperfekt. Selv om man spiller på en original Nintendo 8-bits. Jeg har en sånn 8-bits. Jeg kan godt spille på den, men da får jeg ikke tatt opp. Og hvis jeg spiller på den, så er det mye lettere å nå hjørnet. Rett og slett på at, på grunn av at når jeg nå spiller på en emulator, som det uttales på norsk.
ifølge meg i hvert fall. Det er ikke et perfekt program. Det er ikke en Nintendo. Så programmet er noen millisekunder forsinka i forhold til hva som faktisk skjer. Så da blir det ekstremt mye vanskeligere å time de hjørnene. Og å få den timingen ned perfekt, det går faktisk an. Hadde ikke vært for at den timingen liker å skifte litt opp og ned. Så det er lettere sagt enn gjort. Uansett, det her var mitt store mareritt i flere måneder. Jeg holdt nesten på å gi opp spillet helt her. Men så fant jeg ut at hvis du tar pause på hvert eneste hjørne, og bytter retning mens du har pause, så gir spillet deg litt mer rom for feil. Det retter opp timingen litt, sånn at det gir deg boosten uansett. Så da blir det plutselig ikke så vanskelig likevel. Og jeg gjør vanligvis ikke ting som det her, men når det er ting som jeg ikke kan kontrollere, som input lag, så har jeg ikke dårlig samvittighet. Spiller jeg Megaman for eksempel, så gjør jeg ikke select-trikset på bosser. Det har jeg allerede gjort her på kanalen, hvis jeg spilte Megaman. Ja, fremme på bossen. Han er ganske ekkel, men det finnes triks som gjør det litt lettere, blant annet stå her i starten. Og skal ikke. Skal så mye som mulig. Der ja, vi klarte den. Det er ett brett igjen, og jeg tror vi tar det i morgen, for det her ble jævlig intenst for meg. Fy søren altså. Det her gikk lettere enn jeg hadde trodd. Men i alle fall, det verste er over. I morgen er revolusjonen.